Ok. Noen gang så har vi det ikke så bra inni oss, og da er det kanskje ikke like lett å lage en sånn her sprudlende videoblogg. Og det var det som skjedde i forrige uke, og egentlig i dag i morges. Så nå når jeg filmer så er det faktisk ettermiddag, fordi at jeg i morges klarte ikke å filme. Jeg våkna sånn tung i meg. Og siden jeg skal snakke om mensen i det blogginnlegget her, så vlogginnlegget, så føler jeg at det passer bra å også si at man har en dårlig dag iblant. For det er jo sånn, noen ganger så har man det ikke bra, og da er det ikke så lett å være den offentlige personen som skal sprudle og være glad og by på seg selv. Og så har jeg funnet ut at ja, det er greit å være ærlig om at man har en dårlig dag, men heller ikke for mye. For jeg ønsker jo ikke at andre sammen skal bli smittet med dårlig humør. For det er sånn, hvis noen er i godt humør, så blir du glad, og hvis noen er i dårlig humør, så blir du i dårlig humør. Ellers, håret mitt er fantastisk. Jeg elsker det. Det går raskt å dusje. Jeg bruker mindre sjampo. Og en ting jeg bemerket meg var at når jeg skal vaske meg på skuldrene bakom her, så slipper jeg å ta bort håret først, fordi at det er ikke noe hår der. Og så går det fortere å tørke det, og det går fortere å style det. Jeg skal vise dere alle frisyrene jeg kan lage med dette håret faktisk, for det er mange. Ok, dette er den klassiske, uskyldige, søte frisyren. Nettopp hadde sex og orket ikke å fikse hår i frisyren. Palmetre frisyre uten langt hår. Mye vind frisyren. Nerde frisyren. Vestkantfrisyren. Korte musefletter. Kunstnerfrisyre. Min frisyre. Er det sånn det går? Nei. Jeg vet ikke. Volumiøst. Hallo. Ja. Hvis du bare tenker på deg selv, så kan du ha enhjørningen. Jeg er en enhjørning. Jeg tenker bare på meg selv! Woo! Det er mandag, det føles ut som det er torsdag, og jeg vet ikke hvorfor, men jeg tror det er fordi at det har vært rett og slett så mye i det siste. Jeg står opp, og så er det barn på skolen, og det er frokost, og det er matpakke, og så skal man ned på jobben, og så går dagen, og så skal man hente, og så er det hjem igjen, og så er det middag, og så er det leksa, og så er det soving, og da er det sånn at kanskje vi skal ha litt kjærestetid, kanskje vi skal kose oss i en film, og så sovne. Husker dere, for et par videoer siden så fikk jeg en pakke. Pakke, pakke, pakke. Jeg har fått pakke. Så jeg fikk en pakke i posten, og dere lurte på hvem det var ifra, og det var ifra Clara Henry. Ok, Clara Henry er en dødsawesome person i Sverige. Jeg skal ikke snakke svensk, fordi jeg er veldig dårlig på det. Clara Henry har skrevet en bok om mensen. Og det har jeg valgt å stå på kjøkkenet mitt og prate om. Ok, så hvorfor har hun skrevet en bok om mensen? Fordi at hun er feminist, og hun vil kanskje ufarliggjøre det å snakke om mensen. Så jeg startet å lese den, og jeg leste, og jeg leste, og jeg leste. Det var ganske morsomt, så jeg tok den egentlig med meg overalt. Utdrag fra boka. Når du har blødd gjennom buksa di, når du har blod på buksa di, og alle bare blødd gjennom eller noe sånt. For å bortforklare at du har blod på buksa di, for eksempel, så har Clara Henry kommet med 10 tips. Du kan for eksempel si: jeg satt meg på hunden min, og den døde. Jeg satt meg på noen rødbeter. Dette er min tolkning av det japanske flagget. Jeg satt meg på litt ketchup. Jeg vet ikke om ketchup og mensen ser helt likt ut. Nei, jeg skal ikke ta frem ketchupflaska. Toilet paper cut. Au. Jeg kjøpte for høye støvletter, og det er gnagsår. Dette er Halloween-kostymet mitt, og jeg blør ihjel. Den røde buksa mi har fått verdens største jeansfargede flekk. Ok, det måtte jeg faktisk tenke lenge på for jeg skjønte. Ellers kan du si at det er et kunstprosjekt. Den boka her ufarliggjør mensen. Den er til for hvem som helst, dem som synes det er morsomt med litt humor, for du skriver veldig mye morsomme ting. Eller kanskje dem som ikke har fått mensen enda. Eller kanskje dem som får helt nøye av å prate om mensen. Da tør du sikkert ikke å kjøpe den en gang, ikke sant? Jeg vil takke Clara Henry fordi at hun har inspirert meg til å kjøre på med YouTube. Jeg vil anbefale boka hennes fordi at hun er en kick-ass awesome person som jeg digger veldig, veldig mye.
sjekket ut på YouTube. Jeg skal linke til YouTube-kanalen hennes her. Hun er helt rå og har veldig, veldig, veldig morsomt å by på. Jeg skal videre vlogge igjen på torsdag. Og da skal jeg vise dere helga mi, som jeg hadde med datteren min. Jeg hadde mobilfri lørdag, og vi hadde det sykt spennende, bare jeg og hun. Det skal jeg snakke litt mer om. Inntil da, kjøp boka til Klara og Henry. Snakkes!